Hei, hei! Gud velsigne deg, vet du. Amen. Jeg bare går kort på lufta her. Jeg skal egentlig av gårde her etter æren. Jeg har en avtale. Men jeg bare ligger så på mitt hjerte det, og så bare forteller deg om at det her som er viktig, det er at du er i tankene, du tenker. Du har en fokus på Herren, du har en fokus på himmelen, og tenker hos tanker. Det gjør med at du er i ordet, du leser ordet, og ordet blir til kjød i deg, forstår du. Du blir en bit av ord, og det er Guds tanke, det er Guds mening hele tiden, forstår du. Halleluja, for at du holder deg oppe i den guddommelige, det Gud har for deg, forstår du. Fordi at det som er at mange ganger du har sikkert opplevd det, at du får negativ input av tanker som ikke du har tenkt, men det er djevel, det er dæmon, tanker som holder deg nede i negativitet og undertrykkelse, forstår du? Mange ganger så har du tanker og så tenker at i forskjellige situasjoner, nei, dette går ikke, dette klarer ikke jeg kommer ikke fremover, jeg kommer til å miste det, jeg taper det, og alt sånt, negative tanker som holder deg nede i presset, er ikke Guds tanker over ditt liv, forstår du? Guds tanker er at du skal være en vinner, halleluja! Gud har satt deg til å være hode og ikke hale, forstår du? Gud har satt deg til å være og hodet og ikke hale, og over og ikke under. Halleluja, han har store tanker om deg, at du skal være en vinner, at du skal være over. Halleluja, du skal være over alle problemer, du skal stå gå i den autoriteten som Faderen har gitt deg, forstår du? Halleluja, det er det som er så viktig, forstår du? På den måten så blir du en vinner. Men at du skjønner at Satan gir deg input hele tiden, det er her det skjer alt sammen, her starter alt sammen, forstår du? Jeg kan si da det sånn, det handler om at dine tanker, det er altså, du får et bilde som blir satt inn i deg, det blir malet inn en situasjon som at du ikke skal klare, forstår du? Halleluja. Og djevelen bruker dette her i å putte i deg bilder. Du ser for deg en situasjon, du ser bildet av at du er en taper. Han viser deg film og bilder hele tiden, at du klarer ingenting. Du er ikke i stand til å gå gjennom de problemer du er i. At du bare skal gi opp, du skal sette deg ned. Halleluja. Fordi at sånn er du laget. Det er at dine tanker, de blir til følelser. Og dine følelser, de blir til avgjørelser. Dine avgjørelser, de blir til handlinger. Dine handlinger, de blir til vaner. Dine vaner, de blir til karakterer. Og dine karakterer blir til skjebner. Og det er det som er så viktig for Satan, forstår du? Det er at han vil putte inn negative tanker. For at da vil du tenke negativt, og utifra det så får du negativ følelse. Og utifra negativ følelse så tar du negativ avgjørelse. Utifra negativ avgjørelse så blir det en negativ handling, forstår du meg? Og da vil livet ditt gå nedover. Og det er ikke Guds plan, forstår du? Men du som er i ordet, du som er i Guds ord, du som har fokus på Faderen i himmelen, halleluja, du vil aldri bry deg om de tankene som Satan putter i deg. Når du får Guds ord i deg, så får du positive tanker om deg selv. Da får du positive følelser, og du får positive avgjørelser, og du blir positive handlinger, og du blir positive vaner, forstår du? Og du blir positive karakterer, og din skjebne går oppover, for du er positiv. Forstørre er han som bor i deg, enn han som bor i verden, og du begynner å se det Faderen har vist deg, og du begynner å høre hva den Hellige han sier til deg, forstår du? Og du begynner å vandre med Jesus Kristus, og du bare får de positive tingene som Faderen har lagt på deg, forstår du? Min venn, ikke ha fokus på det Satan viser deg. Ha fokus på ordet hva Gud har fortalt om deg. De ordene er til deg, for at du skal lykkes i ditt liv, for at du skal være velsignet. Du skal være velsignet i din inngang. Du skal være velsignet i din utgang, forstår du? Halleluja! Vet du hva? Det starter her oppe. Ikke tenk i tanker som Satan gir deg over ditt liv. Fordi han er løgner, han er løgnens far, og løgnen bor i ham, det er ikke noe sannhet i ham. Ikke hør på ham. Det er et annet ord som sier, ta igjen hva tanke til fange, og riv ned igjen hva tankebygning, og si det over din hverdag. Jeg i Jesu navn, så riv jeg ned igjen hva tankebygning, i Jesu navn. For jeg vil gå med Jesu Kristi sinnelag, for jeg er en vinner, jeg er en Guds sønn, jeg er en Guds datter, halleluja, jeg har satt til å regjere med ham, halleluja, for større er han som bor i meg enn han som bor i verden, halleluja, for du har kjøpt, du er Guds eiendom, han har sagt du er min, jeg har betalt for deg, jeg har offret min sønn for deg, jeg har betalt en overpris over ditt liv, og du er min, sier Faderen, halleluja, og du bare ikke bryter det, si det, gå imot Satan på denne måten, jeg går imot deg, for hva har du med meg å gjøre, du har skapt i Guds bilde, det er ikke sånn.
gata, forstår du? Trå han under dine føtter og si, jeg tar inn hver tanke til fangen i Jesu navn, for du har Kristi sinnelag, og du skal tenke Herrens tanker over ditt liv. Så bygg opp din tro, tal Guds ord over ditt liv, og ikke hør på Satan. Hva han Satan gir deg en tanke, så drit ham ut, og tal sett sverd opp i trill på han, og så taler du Guds ord. Halleluja! Nei, vet du, jeg er Herrens eiendom. Jeg er tempel for den hellige ånd. For større er han som bor i meg enn han som er i verden. Og Gud, jeg gir ære til Gud, for han leder meg alltid til seier. Halleluja! Og da slår du sverd opp i trill på djevelen hele tiden. For på ham i Guds ord. Han blir dritredd for deg, og han springer. Han gruer seg til neste gang han møter deg, for han vet du står klar med skjold og sverd, og du er innkledd i Guds fulle rustning, klar til angrep. Halleluja! Og den dagen kommer over ditt liv der du bare leter etter en djevel du kan banke opp på morgenkvisten. Halleluja! For du er så fullspekket med Guds ord, du kan ikke tie, og du bare går mot med din kjærhet, for du vet at du skal innta denne verden her i Jesu navn. Amen! Halleluja! Sånn er bare. Så vær velsignet denne dagen her, min venn. Jesus elsker deg. Halleluja! Og ha en riktig god dag. Amen! Så pratas vi. Amen! Halleluja! Halleluja! Here we did the under the soto, the manara shandara key under the sando. Here we did the key under the soto, the manara shandara key under the sando. Amen. Gud bare vil signe deg i Jesu navn. Jeg har vært på Facebook, forstår du? Og når jeg lager en liten gruppe, og den telefonen vi vibrerer, den rister på bordet, forstår du? Det bare snakker oss og hører et maskingevær. Og det bare for noe, det meldingen på Facebook. Det hundrevis som slenger seg inn i gruppa. Og det bare vokser og vokser og vokser, og vi deler Guds ord der, forstår du? Det Herren som gjør noe i disse tingene her. Halleluja!